Og så kommer vel Bjørn der I hvert øyeblikk rundt her. Det gjør han ja. Har over minuttet 1.20. Får slå Sture Sivertsen. Det blir greit, men spørsmålet holder det mot Vladimir Smirnov som kommer bak. Bjørn Dæhlie går inn, men holder det til olympisk gullmedalje. Det spørsmålet. 24-20. Hør på den jublen. Og et fantastisk løp mot Sture Sivertsen. Når det gjaldt infusjonsvæsker, så ble de I sin helhet returnert til sykehuset til bruk på vanlige pasienter I ettertid. Dette kan være riktig, men ingen av listene bekrefter det læreren sier. Tvert om, hverken Lillehammer sykehus eller medisinaldepotet har registrert Makrodex I retur fra OL.